Hei, jeg heter Line Strandvik og jobber som skilsmissecoach, hvor jeg hjelper skilte til å få trygge og glad skilsmissebarn og bli lykkelig skilt. Og i dag skal jeg snakke om den største feilen foreldre gjør, som gjør størst skade på barna etter en skilsmisse. Hvis du tenker at skilsmisser i seg selv er skadelig for barn, så tar du feil. Fakta er at de fleste skilsmissebarn klarer seg bra etter en skilsmisse, men ja, de som klarer seg dårlig, de kan det gå riktig dårlig for, så det er et stort problem der. Men kanskje tenker du at det er introduksjon av nye kjærester som er hovedårsaken til at barna sliter etter en skilsmisse. Hvis du tenker det, så tar du også feil. For igjen så er det mange barn som har det godt med sin nye storfamilie, med sine nye bonusforeldre eller bonussøsken. Så det er ikke alle som opplever at det blir et problem. Men det er noen som gjør det, og i de tilfellene det går galt, så er det et annet problem som spiller inn. Det kalles PASS, Parental Alienation Syndrome, eller på norsk så ser jeg vi bruker begrepet foreldrefiendtlighet. Og det går ut på at barna påvirkes av den ene forelderen til å mistro og mislike den andre. Barn er jo lett å påvirke, og spesielt hvis det går over tid, så vil jo barna bare adoptere, de vil bare innta den holdningen som foreldren har. Og det her problemet er, i utgangspunktet så er det kjønnsnøytralt, det er like mange kvinner som påvirker barna til å mislike faren, som det er fedre som påvirker barna til å mistro og mislike moren. Men i det samfunnet vi lever i dag, så tror jeg problemet har størst skade på forholdet mellom barna og faren. Litt av grunnen er vel at mødre føler seg mer berettiget og mer ansvarlige. Vi har liksom fortsatt mer med barna å gjøre. Det er litt mer morens oppgave å oppdra barna enn faren, virker det som vi mener i samfunnet. Som gjør at faren også lettere kan trekke seg litt vekk, som gjør at en mor som prøver å påvirke barna negativt lykkes i større grad enn det en far vil gjøre. Så problemet er verst for fedre. Er du far som skal skille deg, så skal du være oppmerksom og lære om det her så tidlig som mulig. Hva er det som motiverer en mor til å sabotere forholdet mellom faren og barna? Det kan være frykten for å være alene, frykten for å bli forlatt, frykten for at også barna skal forlate henne, det kan være en ting. Det kan være misunnelse på eksen, på eksens nye liv. Det kan være misunnelig til og med på barna, at de fortsatt har en relasjon til eksen som man selv ikke har. Det kan være hevntanker, rett og slett, behov for å ødelegge for andre som har det bedre enn en selv. Og det kan også bunne i en skamfølelse, at man føler man ikke helt har fått det ting som man skulle ønske, som gjør at man blir en tikkende bombe, som gjør at man ødelegger for menneskene omkring seg. Problemet er jo at mange fedre som kjenner til det her, også mødre, de lærer om det for sent. De lærer om det når det nesten har gått galt og nesten ikke er mulig å vende om på. Jeg vil si det er alltid mulig å vende om på det. Det er aldri for sent. Men selvfølgelig er det lettere hvis man gjør det på tidlig stadium. Og hva kan du gjøre for å motvirke det? Det er viktig å tenke på det her som en tango. Igjen, it takes two to tango, som man kjenner. For at forholdet mellom barn og den ene forelderen skal gå i stykker, så må begge foreldrene gjøre noe galt. Hvis du har et anstrengt forhold til skilsmissen, eller til eksen din, eller til eksens nye kjæreste, så er det viktig at du er klar over at de vonde følelsene du har, de går ut over barna. Så det er viktig at du går inn i deg selv og jobber med de her følelsene og vender dem om til å ikke bære nag mot noen, så barna dine kan leve fritt i det her. Hvis du er på den andre siden og opplever at det er eksen din som hele tiden stikker kjepper i hjulet for samarbeidet, og du merker at barna dine blir mer opprørske og mer sta og mer sure og mer krevende, du merker at det har skjedd en endring etter skilsmissen,
så det ting du kan gjøre for å rette opp I det her igjen. Jeg har skrevet en bok som heter 10 trinn til en lykkelig skilsmisse. Det handler ikke om parental alienation syndrome I store trekk, men jeg har et litt avsnitt hvor jeg gir 3 tips til hvordan du kan motvirke at det her skjer med deg, og sikre at du bevarer et godt forhold til dine barn også etter skilsmissen. Vil du vite hva de 3 tipsene Okay. Jeg kan si det kjapt. For det første, slutt å tro at eksen din skal forandre seg. Bare dropp det. La eksen sabotere og påvirke så mye de vil. Bare gi slipp på det. Ikke tenk på det. Det neste du skal gjøre å stå fast. Ikke vike, ikke trekke deg vekk fra barna. For det kan være, som jeg sier, kanskje menn spesielt, men også kvinner kan ha en tendens til å la seg påvirke. Hvis eksen din kritiserer deg mye og rakker ned på deg og hele tiden påpeker feil du gjør, så kanskje du begynner å tro på det til slutt og tenker at det nesten best at jeg bare trekker meg vekk. Men det det ikke for barna dine. Barna dine trenger deg, enten du far eller mor, så trenger barna dine deg. Så vær til stede, sørg for at dere får en samværsavtale hvor du har rett til å dere har plass til samværet, men også når dere sammen, sørg for at du til stede værende med barna. Og det tredje tipset å ikke bli for veik forelder. Det mange som opplever at de ikke tør å sette grenser, for eksempel for barnas iPad-bruk. Eller så kan det være ungdommer som begynner å få seg kjærester, og som får lov til mer, får lov til at den nye kjæresten overnatter hos far, men ikke hos mor. Og da kan moren føle seg presset til å gå med på det, selv om hun egentlig ikke synes det en god idé. Så rett og slett at vi hele tiden tøyer grensene for å vinne kampen om å være den beste og mest populære foreldren. Ikke gjør det. Sett grenser for barna dine, og rett og slett vær den forelderen du ville ha vært, hvis ikke eksen hadde vært den eksen var. Så det var de 3 tipsene jeg hadde der. Hvis du vil lære mer, så har jeg laget et eget online-kurs til de som synes skilsmissen veldig vanskelig, som opplever at foreldresamarbeidet veldig vanskelig. Et minikurs på 3 korte videoer, og det kan du få ved å legge en navn og e-post her nede, så skal jeg sende videoene til deg. Og det minikurset heter «Hvordan få trygge og glad skilsmissebarn og bli lykkelig skilt når det virker helt umulig». Og til slutt vil jeg at du skal være klar over at ikke du kan unngå denne problematikken ved å ikke skille deg. Spesielt hvis samboeren din merker at du litt på vei ut av forholdet, så kan det være at denne prosessen allerede har startet. Så hvis du ambisiøs og ønsker at barna dine skal få den beste mulige oppdragelsen, så en av de tingene som står på to-do-listen, det å få et harmonisk forhold til din partner eller ekspartner. Du kommer ikke utenom den, så lenge du har et anstrengt og vanskelig forhold til din ektefelle, partner, samboer eller eks, så vil det gå ut over barna. Ja, det en stor og kan være veldig vanskelig oppgave, men det mulig, og det oppgaven vi må gjøre hvis vi ønsker at barna våre skal få en trygg og god oppvekst. Husk på, få med deg minikurset hvis du har lyst til å lære mer. Ha en fin dag. Ha det.